Her skal vi se på at det er en sammenheng mellom multiplikasjon og divisjon. Først så går vi bort og så ser vi på dette multiplikasjonsstykket. 6 ganger 3 er 18. Da ser vi at tallene i gangestykket, de har navn. 6 og 3, de er faktorer, og 18, det er produktet. Altså svaret. Vi skal nå se på hvordan vi kan jobbe for å finne de ulike faktorene eller produktet. Vi går ned på regnestykket her. Faktoren 6 skal vi gange med et eller annet tall, og så skal vi få produktet 30. Da kan vi ta produktet for 30, og så kan vi dele på den ene faktoren, 6, og da skal vi finne den andre faktoren. For når vi vet en faktor og produktet i en multiplikasjonsoppgave, da kan vi bruke divisjon for å finne den andre faktoren. Og her ser vi at 6 ganger et eller annet tall skal bli 30, og 30 delt på 6, det vet vi er 5. Og det er fordi at vi kan gangetabellen vår. Så tar vi et stykke til. 7 er den ene faktoren. Den andre faktoren vet vi ikke, mens produktet, svaret, skal bli 49. Tenker vi på samme måte, 49 og deler det på 7, og da vet vi, kan vi tenke da, hvilket tall er det vi må gange 7 med for å få 49, og da vet vi at det er 7. 7 ganger 7 er lik 49. Så hender det at vi får noen tekststykker. Og i den første oppgaven så ser vi at vi skal sette opp et regnestykke, og så vet vi at begge faktorene er 5. Altså multiplikasjonsstykket, 5 ganger 5. Og da vet vi at det blir 25. I det andre stykket her så vet vi at produktet, altså svaret, det skal bli 42. Og den ene faktoren, den er 6. Skal vi se her om det vil være med meg. 6. Og den andre vet vi ikke. Da kan vi tenke slik. 42, produktet. Så deler vi det på 6. Og hva får vi da? Jo, vi får 7. 7 ganger 6 er 42. Så i den siste oppgaven så vet vi at produktet er 36. Og så vet vi at faktorene skal være like, og de skal bli til produktet 36. Og det man egentlig skal finne ut da, er hvilket regnestykke er det jeg kan tenke på for å få 36. Det kan være flere, men i og med at faktorene skal være like, så må vi gå tilbake til det vi har pugget, altså gangetabellen. Og da husker vi at 6 ganger 6 er 36. Vi ser altså at det er en sammenheng mellom multiplikasjon og divisjon. Og for at vi skal få til sånne stykker som dette, så er det viktig at vi har pugget gangetabellen. Rett og slett lært oss den.